Du kom i mål. Ja. Hvordan var det å være i mål da? Nei, det var litt sånn uvirkelig. Jeg følte jo på stemningen rundt meg at folk trodde jo nesten ikke det var sant. Han klarte det, selv om mange hadde forventet at han skulle være med opp i toppen der, så var det et tøft 3 mil. Jeg var junior. Mange tenkte at han skulle risse av Petter Northug underveis på det her løpet. Men det var et løp igjen da, for, som passet meg bra. Jeg var en outsider. Jeg visste at her kunne jeg sette meg selv på kartet. Jeg kunne gå meg inn i en OL-diskusjon. Det var for mange fristelser at vi ikke leverer her. Og det var et løp også jeg tenkte på i lang tid. Og jeg gledet meg til. Det var liksom en fellesstart i NM. Det var eneste min mulighet for å ta et gull i seniorsammenheng, tror jeg, individuelt. Så det var stort, og skjønte vel ikke helt hva jeg hadde gjort, og det kaoset som møtte meg, for da ble det virkelig kaos. Da jeg kom i mål der, bare den gåturen bort pressesenteret i den militærleiren der, det var jo forfylt med pressefolk og folk rundt meg, og det begynte jo å svaje rykta i OL-uttaket. Folk visste ikke hva som kom til å skje, noe kom til å ta han ut, kom til ikke til å ta han ut, så det var veldig mye spørsmål da, og vi hadde pressekonferanse først, og så medaljevinnerne, sølv, gull og bronse. Der det blir naturligvis stilt spørsmål om det her, og jeg sier jo at ja, det får vi ta når det kommer. Og ja, jeg er først og fremst veldig glad, og har en sånn enorm lykke inni meg med at jeg lyktes i et seniormesterskap. Og sitter med Frode Estil da, som har vært min sparringspartner, treningspartner, og han som jeg har lyttet til siste året, som jeg har trent så mange økter med, som tok sølv også. Og så går det jo veldig fort da, fra den pressekonferansen er over til jeg blir kalt inn på et sånt bøttekott som de fant tak i. Det var Bjørnar Håkonsmoen og Christer Sjøgaard da, som tok meg med inn dit. Sportsjefen og treneren? Ja, sportsjefen og treneren. Der det blir ganske raskt avklart at jeg er for ung, og at de ønsker å matche meg forsiktig, og at jeg ikke er med til OL da. Så da ble dagen egentlig gikk fra å være i ekstase og superglad til å bli litt sånn knust og skuffet. Og nesten litt sånn forbannet, for at er det sånn det skal være liksom, det skal bli, være best i Norge, og de har sagt på forhånd at det er et viktig renn med tanke på OL-uttaket, og så får du likevel ikke bli med. Hva tenkte du etterpå da? Nei, da var jeg litt sånn, jeg var forbannet da, først og fremst og irritert, for jeg mente jo at hvis man ikke kan komme til OL med å vinne og vise at man er best, hvordan skal man komme dit da? Og jeg synes det var feil å bruke alder som ja, som begrunnelse her, og det gjorde meg bare irritert og forbannet at de tok den enkle veien da. Så jeg klarte jo etter hvert å snu det til motivasjon, men det var jo fordi at jeg sikkert var så ung, og at jeg skulle til kanskje et junior-VM som var en trøst, og at jeg skulle gå en stafett dagen etterpå. Så det var jo litt sånn, det var tungt noen timer her, men jeg kom tilbake på, med klubben og apparatet på kvelden der, så var det lettere, for da begynte vi liksom å, ja, du vant i hvert fall, og i morgen er det stafett. Vi skal sørge for at du går ut likt med Lillehammer, med Torud Hofstad. Så jeg fikk den bestillingen da, fra Christer Tronsen altså, og Stig Rune Kven, som skulle gå første og andre på Strindheim. Og du vet at da du vant i 2006, så var det første gang på 93 år at en junior vant NM. Peder Kristoffersen fra Trysil vant 3 mila i NM i 1913. Det het hovedlandsen da. Så det var første gang, eller det var andre gang i historien, og første gang på 93 år. Altså det var ganske spesielt egentlig. Ja, det var veldig spesielt. Det var liksom ikke normalt at en junior i hvert fall vant. Ja. Vi har jo vært mannlig junior, ja. Mannlig junior. Ja. Det har vært borti at man har prestert og levert bra, og det er nesten sånn at du får høy status hvis du er topp 20 i et senior-NM, ikke sant, som junior. Så det å gå til topps, det var spesielt. Og gjøre det på et NM da, som er et vanvittig stort arrangement når det gjelder langrenn, det var utrolig stort. Og så var det stafettdagen etterpå. Det var stafettdagen etterpå, og det ble jo som Christer Tronsen da, og Stig Rune Kven hadde gjort. De hadde jo sendt meg ut likt med, eller litt foran Torud Hofstad. Torud Hofstad er jo da ankermann, tatt ut til OL, skulle gå siste etappen for det norske laget i OL. Og da var det en litt annen type løper, Petter, som gikk skirenn. Altså. Da var det mer forbannet, mer bevisst på det som skulle skje. Så jeg gikk vel ut noen sekunder foran Torud, ventet bare på han, la meg i rygg, og der kom jeg til å ligge til oppløpet. Og da var jeg liksom, jeg har gått fra å være litt genert, litt forsiktig hele veien, til å bygge opp en indre demon over natta, som skulle få utløp på det her oppløpet. Så da var det ikke snakk om å ta noen føring, jeg skulle ligge bak,
Og nå skal jeg vise alle her på Kongsberg og på TV at denne spurten her skal jeg ta. Og hvis man ser på det oppløpet der, så ser man jo en helt annen type attitude på måten jeg går over mål på. Det skifter litt her. Nå er det meg mot resten. Nå har jeg startet min... Nå har jeg skjønt at det er jo en krig. Og det er en krig mot andre. Og det viser veldig godt ansiktsuttrykket når jeg kommer i mål. Og det måten jeg feirer på, peker på meg selv. Litt sånn typisk fotballfeiring da. Og skrik ut at jeg skal faen ikke til OL. Og da var jeg ikke like lett å ha med å gjøre fremover. Altså. Så de kunne ha tatt med meg på bøttekottet dagen før og pratet. Det hadde ikke gått denne dagen. Da hadde jeg ikke blikt meg inn på et sånt rom. Så jeg følte meg egentlig litt ydmyk da. Men det var liksom perfekt å få avsluttet NM på den måten der. Bli vraka på et bøttekott, møte Ankermann til Norge dagen etterpå, sette han på plass, drar derifra. Da var sirkus Northug virkelig i gang.